Hei, Bekkemelle. Du har natt noe for natt til å være. En for Tiesa ST. Da blir det R1 bilet her. Helt sammen der, så når vi får Larsen og Røkland og Grønland ut på her. Den kjører i hvert fall i konkurranse med to uttrekker nå. Her biten av her med rette sjåføren bak ratet. Ganske kjappe biler dette her også. Etter resten det med en eneste gang at på andre runda, da er det inn til høyre. Det er i gang med en som rykker og en som kjører. Man slipper bare litt over da med vedstander etter hvert inn til høyre. Da er det nødvendig hvordan lista ser ut. Her er jo de 16 beste da, som deles inn i en stige og der første mann kjører mot 16. mann. Jeg har jo en kompis som har brukt i hvert fall en halv million på å bygge en sånn bil.
Da blir jo aldri ferdig. Så dette her bilen med takket om det engelskmenn og dyrene her. Ja. Men nå er det en gang om det er en gang til høyre ved det tårnet der.
fire stykker igjen med firehjulstrekk i rallyklassen. Frank Sørhaug, Ronny Lundeby fra NRK Auto og Hørland. Allerede i gang her. Frank som har ligget og vært litt utfordrer i rallyene, man. Litt avgjørende og er litt i huset Kaspersen der. Det var ikke mye bremselys å spore før den overgangen. Og treffer du på den, så er det 3 sekunder med en gang. Fasit. Frank da, inn mot mål. Der har vi en over målstreken. Neste mann har også noen plasser av, går NRK-grenda.
allerede I ja, full fart vel å ta I. Ja, der slutkjørt for Opern. Det sorterer dessverre, men det kommer etter hvert. Her kommer fokusen. Og overgangen der blir, ja, skal vi si for da, midt på treet. Sånn litt over midt på treet, sånn. Dette skrøter nede med platoppen. Nei, det vel Volvo som leder greit der, så 940. Jeg vet ikke, blir det ordentlig kappkjøring? Da det 2 mot 2. Første mann mot 16. Mann, andre mann mot 15, 3 mot 14, og så videre, og så videre. Og da vel egentlig min råte, for da det minst motstand mot det på til hjemmet. Da. Her en kar som jeg ikke ute på. Han en av de mer erfarne vi har. Han vel ikke riktig så gammel at han har kjørt her I kappkjørt mot Trond Skje og sånt, men jeg tror ikke jeg så fryktelig langt unna her. Ja, han har knapt og sett foten på sin gammel hvertfall. Dette her går jo blokkere. Der var det først med dønna I bakken. Så det Terje Borstad, og en ringrev, må vel kunne si om Terje Borstad, I BMW E640 M3. Det bare å... Få opp øra på stilk når den drar nedover langtrettet her. Skikkelig moro med skikkelig grustak her nede da. Da tipper jeg til med en sånn travhest da de tittet av hjertet her og hørte på hva I all verden det som foregår. Da. Skal jeg lovere da. Anders Gøndal har raskeste tid. Og hør på den tida. 1.19,9. 1.4. Stein Erik Brynnelsen, 1.24,3. Vegard Hegle, 1.24,9. Så har Jan Egelhalla. Kjetil Sandberg, 1.27,8. Roger Andy Søgren, 1.34,8. Kjetil Sandberg, 1.35,8. Så har det de 14 vi har foreløpig. Det jo 20 stykker da, I den klassen som vi skal nok få om det. Etter hvert blant annet tida på Frank Tore Larsen. Ja, det trøkk I... Neste mann da, da må jeg snu arket mitt eller meg. Kenneth Hansen fra Varna I Ford Sierra Comfort RS 500 Evo. Dette resebilet. Det laget av Ford Racing, det så gærent at de tar ut buren så klapper den sammen, for det jo like tjukt som avbrudelsesmålet, det Det var kjempedigre skole solbriller, så hadde vi vært på lykket oss igjen. Har helt dyrtere, blir ordentlig retro. Ja. Da skal vi bare rundt dammen da, skal vi trykke på oppdatt det, sånn at denne her er ikke. Det bra kjørt. Ja, veldig bra. Vi har jo veldig brei inn I sigaren. Det tror jeg finner mye tid på. Neste du som ikke brukte det kameraet til 100 000 kroner akkurat nå. Det kjedelig det. Det ikke så mye jeg har brukt etter at jeg begynte med disse mikrofonene, skal jeg si det. Kjell Arne Hansen skal være neste mann, og jeg tror Kenneth satte en veldig, veldig bra tid der nå. Start med 431, det Kjell Arne Hansen. Og så I en Volvo S40 Evo. Samme som Åndru kjører. Den her gul da, det vel stort sett forskjellen. Snart. Ja, mannsvar utbar altså, det Kjell Arne Hans. Nå det Kjell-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 Kjell
Gunnar Kitta Kittelsen kjørte rundt der i Volvo Amazon. Åh, her er det! Nesten her gikk det i hvert fall. Fikk vi spredt litt halm om ikke annet.
Ja, vi klare for flere biler, vi. Og det hører vi at det kommer allerede nå. Da vi på Opel Kadett, og vi på Ole Valdres. Hva litt bein her nå? Og begynne litt. Det langt imellom racerbiler på Opel-verket i fronten. Bare. Nå skal du være forsiktig og si at det har egentlig vært langt mellom de spennende bilene fra Opel fram til de kommer. Da, cabin, du hadde kommet av en linje som du kan få deg til å se på. Det har vært ganske trist i forhold til den arbeid de har med Monsa og Kalibra. Godeste Morten Andris Bunes. Da det klart for Kjetil Grøtrud. Og se på den her! Jeg vet ikke hvor mange 100 000 bakkeløp den bilen har kjørt, men det ikke så mye. Men ja, det jo... Jeg husker jo denne bilen fra bakkeløp, det var litt kippa kjørte rundt her, så nå det litt sånn det skal være. Kippa. Ja, jeg har jo hatt et par kortinnar her også, altså. Ja, det stemmer. Det har vel vært noen kortinnar også. Ja, men Kjetil Grøtrud, han sverger til PV, og det synes vi herlig. For det jo nostalgi for å se en sånn utenfor-Bjerke. Og det jo ordentlig redsbil fortsatt det. Trenger bare treffe litt olje hver jul. Jeg vet ikke hvor mange løp han har kjørt, men han vel ikke helt å lukte på mannen i sin rekord. Men jeg tror ikke det så fryktelig langt unna heller. På tur mot mål, og der PV-en i mål. Frans Røde er jo ikke på 10, og han har kjørt da, så han 10 minutter i tiden. Da det klart for første kjørt, da kommer det ikke. 2-3-4 biler i slengen, og helt klart noe å kunne ta med seg opp på Bjerkreim. Det lyd, og det action, og de skal mye plass, så litt interessant, for det jo noen 7 biler. Dette mann, han har vi sett mest i rallybil. Og han heter Peder Øksæter. Han fra Ørnrum. Og kommer her nå inn i noen korte bil med et
60 der liksom dreier om et annet roll. Nei, tidlig så har jo klosskartene de er bygd for å kjøre på hånd i bunnelag som vi kjører på her. Klosskart er genialt på antall. Nervøs for å hoppe rundt på denne løsgrøsten. Ja, ja, spiker forrige gang på ratingen der, men det er klart 5.2 sånne noen dater. Legger av gårde ned. Da har vi fått inn første rallcrossbil her, og Kenneth Johansen kjører inn på 1.27.1. Vi har virkelig fått fart på
Bakgrunnen er hemmelig totalt. Terje Morstad, Vennland, Håkon Ask kjører på E29-2. Morten Andreas Bunes på 1.30. 699. Var det short her? Ole står og prater med Svein Robert. Nå står det her store øyene på her. Svein Robert som kjører Cooper i racingen. Mine står ute på hvor i all verden er jeg står. Jeg står på hans der. Snart har vi da. Litt av klassevis resultatet ditt her etter hvert. Olav Fredriksen altså. Fått 10 biler i mål på 14 biler, så har fått det godt og fått det 16. Men i hvert fall Olav Fredriksen er raskest foran Terje Morstad, Kenneth Johansen, Tom Einar Aasrud, Kjetil Grøterud, Kenneth Hansen, Håkon Ask, Morten André Bune, Kevin Tegel, Ove, Haga Dokken. Der var vi også Rolf Arne i mål. Tre mann igjen. Marius Weideberg kjører for lang. Og her går vi til å se på mann. Han har begynt å bli litt grann kaldere. Han blir litt grader. Det er også det bare det. Challenge som driver med det. Det er boksesporten, det er challenge-sporten. Det er flere og flere og flere som velger å kjøpe seg historisk bil. Både i racing og rolling. Svarteberg, Daniel Sundsten fra Hønefoss er nest siste mann før Jan Hina. Hvis han nå kommer til start, skal vi ikke være alt for lenge før vi ser Daniel ut av tunnelen. Der har vi en. Og blir veldig lei her på Vestdog. Blir jo best som å komme til tunnelen før blanket utenfor. Det ser ut til å fungere helt perfekt. Inn på indre bane. Den dommen en gang til. Setter opp litt i gang. Her er øyeblikkelig i mål da. Så får vi se om Jan Hinna dukker opp her etter hvert med startnummer 808. Kjører på Renok og Børnholm. Her kommer han. Og her har vi denne som er kledd ut som en gammel T-Ford. Eller ser vi helt hva det er for noe. Dette her er fantastisk, jeg tenker. Vi gjelder at på Vestgrambilen styrer vi en kortmenn stående. Dette her. Dette er crosskart nå, ser vi. Han har lagt sin flid i at dette skal se ut som en gammel amerikansk... Og det står jo noen nydelige eksemplarer borte på her, og dere må gå og se på de lille. Her er brei her. Her kommer altså en hel hev med smykker av biler. Det er 47 modeller, det er to skære par 23 der også. Og det er jo noen av disse bilene her er jo klassikere fra filmer som blant annet siste navn med gjengen. Vi skal da kjøre en parade først, da vi er blitt forvalgt. Hvor de da rett og slett kjører akkurat. Her kommer en av Ice Brothers gutta til bøllestykket. De skal da kjøre en parade først, og så skal de i gang og kjøre en frirunde. Og det er jo ikke hver dag at du ser en 47 eller en 36 får en like silengs med grusbrus. Og da blir det altså veldig publikumsvennlig. Vi får en mot en, og det er vinneren som står igjen. Førstemann over mål er den som faktisk da stikker av. Så jeg faktisk at Kristian går med en næring, har tatt ganske brukbare bilder. Det er ikke opp til jeg mister tunga, men her kjenner jeg at ord kommer ikke helt inn. Du skal i hvert fall ikke være skygger. Som også skal kjøre Lillestrøm på 4. juli. Da har jeg bursdag. Det er Jan Egil Hanna i dag også. 39 år gammel. Jan Egil Hanna har bursdag i dag.
det jo mye gamle helter rundt her da, så jeg har jo litt oversikt fra her vi står. Jeg vet ikke Rolf Ingaard, hvis du skal klare om man egentlig skal gjøre hva. Rolf Ingaard skal være på plass. Og Norge Center Rally for Sportsrøa. Ja, det jo grove greier dette her da. Og det for å si det, basdottracing, drifting eller noe annet. Dette sært, det bæltøft. Og det dette som de startet blant annet drag racing med borte i USA på forlatte landeveier på kveldstien. Ja, det var nok skikkelig kjedelig kveldstien. Det var jo forfølt når det sto 100 sånne klarer og byttet snus og kjørte sånn bil. Jeg tror det var, ikke om du sier det sånn, at det har vært over midten sosialt, at det har vært ganske spennende. At det har vært ukas høydepunkt, det er ikke tvil om. Bilen her var jo i livet den gang fortsatt. Og den gangen er det ikke på noen rekkevirkninger i gang på. Og det var litt tenkt sånn bort i Ville Vesten. Her kommer jo noen høy stemmelagde redskap da. Det var en liten milliske, men dette er absolutt en bil som folk som er bilinteressert bør gå bort og se på i pausen. Og det gjelder jo flere av bilene til Bølle Randers, de er jo første grader. Det er jo så gjennomført, og det er jo så tråk om det. For det da, for det er hjemme over 8-flaske, kommer til Valle på Le Mans i kveld, så får du kjøre ut av andre utvalg hjemme. Her er det lystgass på fullt, at det i hvert fall lytter lystgasser, at det koker i andre utvalg, en eller annen i hvert fall. Kommer det etter mål, hvert fall. Det er veldig dippet. Ja, det er bare opp med kamera nå, da. Rundt, jeg vet ikke når Trond er født, men han er vel født i sånn rundt bare å drømme. Riktig så mye kabel-tv på 30-tallet. Det vil jo tippe at det har litt av årsaken, det er klart å ha det. Men det er klart med dagens lystkass og moderne slangekløffer, så blir det vel litt enda mer futurist. Ja, det er tøft. På enda merkeligvis er dette tøft. Helt klart, det engasjerer, kan man vel si. Og sånn som da i drag racing, så er det jo da flere av og kalle det de bilene som fortsatt ligner biler. Sånn Pro ET og de klassen der, de kjører jo da faktisk da 0-200 på 4,2 sekunder. Så er det ikke sånn at han dermed da kjører sakte og tar det pent og forsiktig. Og det er jo hyggelig, det er jo litt morsomt for publikum å se på når han faktisk gir på igjen. Hvis det bare hadde vært kjører. Vi finner litt kana her, og godt klar av denne. Med biler, og jeg var borte i den andre Subaruen hans med det gamle chassis nede i Trondheim og fikk så lenge siden. Da ble det vel sagt om at forrige gang den bilen kom, det var litt bilen som kom. Det bilen kom til, faktisk med den her også. Så veldig mange flere meldinger. Det er ikke bare bare som vinner. Der går starten, mine damer og herrer. Kjetil Sandbekk startnummer 8 da, i denne Volvo 240. Motta Vidar i den blå askoen da. Og 240 klatrer seg greit gjennom til kamera nå. Mye bedre enn Storvalg enn i stad. Det tror jeg at det er en stor og tom bil. Jeg har hatt litt vel mye fokus på godeste Sandbekk. Kommer litt grann der i utgangen på hesten og utgangen. Klipper med seg en tøyle. Så kommer da en annen vei, så det er for en trappe på den tønna som ligger der lenger nå. Der hadde vi målgang.
Der starten. Tony Kaspersen har vel kanskje en liten fordel her med tanke på firehjulstrekken sin. Kjører ganske smalt inn i S-skikkene her, Tony Kaspersen med sin svarte Subaru Impreza. Driver altså firma Pure Racing, som da hovedsponsor for denne bilen. Så ser vi da Stefan Gunnarsen. Sliter litt bort i vannsvingen. Ligger ordentlig breit inn i solsvingen ved Tamme. Og logger litt igjen, det tror jeg du tomper en del på, Stefan. Og tar seg begge til nappen på to hjul, og så går den. Men kommer seg ned igjen. Vi snakket om å skifte undertøy i stad. Jeg mistenker at Gunnarsen hiver seg på den bølgen der. Og nå kommer da Tony Kaspersen etter. Nå er det jo knappt noe igjen av de tønnene, så nå går han å kjøre enda smalere der borte. I tredje gir omtrent før det begynner å gripe i det hele tatt. Han er der på vei inn i første svingen, mens Mitsubishi er på vei rundt damen. Han er mer karantint bord her nå. Han ligger kanskje litt breit ut av siste svingen, men det går. Det er på det berømte halmstrå. Han borte og sleiker høyre halmballene faktisk, med rumpa på bilen. Og det ser ut som det, med mindre det skjer et mirakel i kystesvingen her. Og Stein Erik får kjempeproblemer, så går han nok inn til en seier. Ja, den Stein Erik i den firehjulsdrevne Mitsubishi Lancer. Gjestaper oppgjør dette her. Jeg tør påstå at det så ut som det var start nummer 19, Steven Rørstad, som tok starten. Og det tyder hvor inne i SUV-damen her. Ligger så breit han kan ut av utgangen på siste svingen. Mens det virker som Kristoffer Bekkemellem har tatt seg litt god tid på andre siden. Se jo her at Steven Rørstad har med... Nager stadig nærmere på Kristoffer. Kristoffer er litt mer uheldig også med utgangen av siste svingen i hesten her. Mister litt grann av tid der. Så har vi rørt igjen igjen da med denne siste Kristoffer. Det er som om vi kjørt rally korsikarren, og det er jo vanvittig det er dyrt til å se på. Ser ut som denne fyren har kjørt på grus før. Har muligheten til en voldsomt svær gårdsplass hjemme med, som er gruslagt. Det blir helt klart en tydelig ledelse her på Steve Rørstad. Og det er en annen som går videre i dette paret. Dette var Måne og Kristoffer Bekkemellem med Cesar Slott. Sånn er jo det bare plass til igjen videre. I denne svarte og grønne Mercedesen nærmest publikum sliter i starten der, mens vi ser at makker Frank Søre, han skyter av gårde på andre siden, han holder rett på høyde med damme. Legger den ut, der tar seg rundt. Fin spor også der. Det er klart at det er denne svingen som er krevende å skille klinten fra veten. Jeg synes ikke det går fort nok med Roger Andy Sjøgren.
Får vi se hva han klarer å få til i da denne svingende dammen. Det jo her vi ser at folk har gjort seg mot denne kjønnen først ut av sporet ditt her. Det var veldig, veldig vanskelig å hente seg inn igjen, og du taper mye dyrbar tid. Det får du ikke tatt igjen på rakstrekka samme hvor mye hester du har, du får ikke feste. Og det hjelper ikke med 5, 6, 7, 800 hester hvis du ikke får det ned i bakken. Vi ser her nå at Frank Sørheim, han er faktisk i ferd med å nesten ta igjen Roger Andy Sjøgren. Kjørt av Roger i denne store, tunge garnen Mercedesen. Men innser at det er game over. Og dermed... Og det ser jo ut på jordesprut bak bil til Kimi Hansen, som han har hentet seg på rally jordfrese. Men så er da Roger og Tore inne i S-en med damen. Veldig breit inn i svingen med halvballen, men det så ut som han fikk en fin spor av det likevel. Her nå er han en fantastisk gjennomvingen som skiller gutta fra med. Ja, greit spolvalg der. Så går vi igjen fra Tore.
Hvis ikke Olav Fredriksen tar hjem denne, da må Morten virkelig stå på krava gjennom svingen her. Men det er kjørt. Den går til Olav Fredriksen, starten på 350. I sin mot over. Og der er Åserud av gårde. Det er også Grøterud. Dette, mine damer og herrer, det tror jeg blir en veldig spennende rest. Så hjem på Grøterud, han er helt nede på grøsset, borte ved varmeballene. Han er allerede oppe ved vanndammen. Fint, streit, stort, men helt nydelig rett etter boka. Hvor de går litt straks ned i utveien, der Grøterud løper tatt det litt grann. Så kommer Åserud bak, og han jager på. Har en bedre posering av varmeballene. Er nå oppe på høyde med dammen. Kjører noe smalere spor, det kan lønne seg ved overgangen der. Da får du større hastighet ut av dødningen, og det gjør den. Der tror jeg Åserud tjente litt. Og vi ser Grøterud tar stadig sjanser borte ved halvballen. Utrolig morsomt at vi har Grøterud på Bjerkebanen i dag, på Bjerkesprinten på en torsdag. Det er som har reist tilbake i tid. Det er vel stort sett bare Michael J. Fox og et par andre som har gjort inn og filmet før oss. Så går vi Åserud inn i stamsvingen igjen. I noe breie nå, men samtidig så kjører han sikkert. Ja! Målgang der, jeg tror den ble Åserud sin. Møter da Håkon Ask, starter med 380, den oransje Ford Focusen på andre siden av banen. Og Nordstad går vel hardt inn her, vi kan nesten kalle det overslått maskin, tror jeg. Tror at Håkon Ask var veldig snart her, det er jo maskinen. Bare gjør en fin racinglinje på vei inn i sjikanen. Kanskje litt uheldig i neste utbyggen der. Den har dog allikevel grei fart ut. Men vi ser jo hvordan Nordstad allerede er oppe ved dammen. Dette har gått opp på andre siden, men da er det en nydelig skrens. Skulle bare plassert en mann med en driftingbil, men han kunne jo gått rett igjen og tatt pokal der også. Og vi hører hvordan Eivind Nordstad virkelig piner denne BMW. Terje Nordstad mener, hørte du. Så har vi Håkon Ask da på vei inn i S-en. Han klipper siste stønnen der, og er også borte og sleiker siste håndballen. Det betyr at han tar bomma litt på sporet sitt. Men vi ser jo da Nordstad på turin. Og her skal du virkelig stå på Håkon hvis du skal ha en utkjøst mot Nordstad. Det har du ikke, men mindre han virkelig gjør seg godt. Nå er borte og sleika litt der, men det går fint. Og den går til Terje Nordstad i hans gule BMW E46. Du kunne få tak i. Det var en RS Cosworth Vingebil. Kenneth Johansen drar av gårde der på andre siden, her forbi halvballen, er på vei inn i damsvingen vår. Ikke brekk, men samtidig kjører han veldig aggressivt og relativt fornuftig. Der er han fort på slekkerfemme. Han har dog greit skyv ut. Og så ser vi da at Kenneth Hansen, han er helt nede på gresset. Så visker vi ut i utstrengelse. Eller hadde han brukt fort, hvis denne bilen hadde vært utstyrt med det. Får vi se hvordan sporvalget til Kenneth Johansen blir denne gangen. Han må gå av gassen der inn mot tredje siste halvballen. Så kommer da Kenneth Johansen skytende ned over gresset der igjen. Det er Kenneth Hansen som er leder, skal vi se. Nei, dette blir klart, og det er Kenneth Hansen der bort. Men, her er jeg faktisk. Hva er godt av gårde der? Hva er godt av gårde der?
det å se Shortburn kjøre asfaltracing ordentlig morsomt, for det går så vanvittig godt. Eller om noen har en
sensor som fra bensindrevet fokus som de kan låne til Rødland-teamet. Det var Rødland-teamet. De trenger enten å prate med dekkemelden. Ja, da håper vi om å bli reseføring, eller du ønsker å gjøre det selv, men fikk det aldri til, så er det altså mulig å ta kontakt med enten NDRG eller Bardrift, eller Vintersportforbundet. Vi er i gang, og det er altså Rolf Arne Gulliksen som går først inn i hjelpingen. Vinga, må korrigere litt. Og Klamme, da hjulopeng klarte seg faktisk. Jeg var helt sikker på at høyre hjulopeng skulle knekke der. Men der virker det som det er greit kjørt for Brenna. Da skal de jo bare elegant bort til NAF-bilene. Mulig han tenkte seg ned til pizza-bakeren på økeren. Men det er i hvert fall da å ta hjem den her. Tvil om at Thomas Holmen han ruser det han god for. Og det da bilen han ruser, ikke seg selv, så ingen misforstår. Skal ikke ha noe problem med domingkontrollen her. Og så kommer vi kjøre knallhardt gjennom stikkanen her. Der er så Holmen allerede oppe med Thomas. Ikke noe dårligere linje ennå. Jeg er helt oppe på denne hesten, men går akkurat klar. Godt kjørt av Thomas. Får vi da se hva Alexander klarer å levere i neste passe her. Da er det godt å være med for en break. Da er det godt ut for. Så er det opplagt ut der. Det spørs nok om ikke den her går i Alexander Wings favør. Grøndal er i en klasse for seg allerede oppe ved dammen.
Kjetil Sandbekk ute og sykler. Han har opp for stor fart inn i svingen. Bremser opp, låser og sklir ut og treffer en tønne. Så da vel det rimelig game over. Kanskje litt grann i starten. Kommer ikke helt ordentlig å gåre. Mens Tony Kaspersen allerede inne i svingende dame. Den styrer Tony litt grann på det som er kort til. Den henter seg veldig bra inn igjen. Jeg synes det ser ut som det går hakket fortere med Tony Kaspersen. Det finnes hvert fall det går i breda. Erik Brynnesen er snart igjennom Østrikana. Og tapet av halvballen er oppe der. Blir heldigvis ikke noe skade på bilen. Og der Kasper helt nede på gresset, mine damer her. Der var det ikke mer å barbere på før han også hadde landet på bakken. Det var hårfin margin. Kjører rimelig aggressivt igjennom. Alt for aggressivt igjennom. Kasper ute denne oppe på to hjul. Jeg tror allikevel at han skal klare å komme seg til mål før Stein-Erik Brynnelsen igjennom sjikanen. Ja, det blir allikevel riktig klart. Brynnelsen kjører en kjempebra spor der nå. Men det Tony Kaspersen som tar hjem den der. Røkland nå faktisk sliter med bensintrykket sitt. Og Frank ikke gjør det. Så blir det her rimelig enkelt for Frank, men det ser ut som åpne steder Røkland har fått dette her på seg. Har jo en nydelig linje gjennom sjikanen. Kanskje litt mye kast på rumpa inn i neste utstofingen der. Det er veldig bra at Steve har klart å stille til start. Pratet med faren hans ikke veldig lenge siden, da manglet de også en bensintrykksensor. Så har vi da Frank Sørhaug. Synes han kjører veldig forsiktig gjennom sjikanen nå. Den skal vite som Steve gir på. Sørhaug kjører styggfort gjennom sjikanen hvis han skal klare å holde unna for Steve Røkland. Og han kjører godt nå gjennom sjikanen, men det holder ikke. Så Steve Røkland tar hjem den der. Og her er Helland helt nede på halvballen. Gjennom sjikanen. Kommer litt breit ut av siste svingen der. Mister mye fremdriv på den. Så kommer Frank Tore Larsen. Gjør en klokkereit gjennom sjikanen. Det er rett ut av skoleboka på Frank Tore Larsen der. Og Jan Egil Halland går fortsatt knallhardt inn i den Volvo-svingen. Hvor han både da har hatt en flottplass på bakken. Du ser at han har kjent her. Og han er noen der i brannvesenet, og han er i ferd med å bli overtent. Brannvore Larsen er på vei gjennom sjikana nå. Nå skal Halland stoppe noe styggere ut opp gjennom delsesvingen hvis han skal. Og der er gutta av gårde. Olav Fredriksen går relativt hardt inn i tingene samme. Skikkelig breit, nå er det fint på. Det kommer da Tom Einar med S40. Og det blir godt.
Det fortsatt relativt åpen. Og justerer seg her inn og fjerner originale feil han hadde fra forrige runde. Kjører nå veldig, veldig bra, Olav. Så kommer Tom Einar nå, får vi se hva Tom Einar gjør i siste passering av sikkanen. Understyrer der. Han tar seg greit gjennom likevel. Men den her går altså da til Olav Terje Morstad. Kenneth Johansen har startet nummer 205. Den her går til Makit Karl som er nærmest oss. Terje Morstad i sin gule BMW E46. Her går det høye spruter i siste utgangen av skikana for Terje. Får vi se hva Kenneth gjør her. Rødt og sikkert. Ja, brukbar gjennomføring der av skikanen på Kenneth. Jeg vil jo på om Terje kanskje skal få litt problemer med å tukte Kenneth her. Ja, nå har jo Terje et vanvittig godt spor. Tar seg perfekt gjennom skikanen og Terje Morstad i denne gule VM-en. Og der roter Kenneth Johansen det til. Det var synd, for det betyr at da er det nok kjørt en førerfeil der til Oppenheim. Den går til Terje Morstad der. Og så gjør det seg om i tømmen der oppe. Det var den andre gangen vi ser i dag at det kanskje har gått litt fort inn mot denne ved Volvo-svingen. Det er veldig godt i hvert sin hit i stand. Jeg lurer på om det er Frode Ludvigsen som egentlig tar starten der. Har gått inne i kanten vår. Korrigerer litt i gang, men han har likevel høy og fin fart. Mister litt på vei ut her, kommer litt for langt mot at vi skal ha den svingen. Og nå kommer da Ole Morten Tangen. Får vi se om han utenfor øvelsen gjør det, så vil han ha en bra konkurrent her. Det var ikke bedre gjennomføring enn det Frode Ludvigsen hadde her. Nå kommer Frode for andre passet. Han er også helt nede i gresset på andre siden der nå. Det er ikke mye godt, og det hadde vi jo bedre som han tror. Det er fortsatt relativt åpent. Frode Ludvigsen skal bare gjennom svingen sin, snart rettere. Så skangen faktisk må gjennom denne skikana. Dette min svar. Det er Johan Lindstrøm som har tatt starten mest gunstig. Korrigerer banen. Breit, den må korrigere to ganger der. Korrigerer hvorfor den er nettig det hullet ble tønna med denne forhjulet. Det kan da koste dyrt. Det gjenstår å se. Så kommer da Gudan Løken bak her, bak i her. Vi ser da at Johan Lindstrøm har fått opp tempo veldig på andre siden. Dette kan fortsatt være relativt åpen. Heldigere med sporet sitt er Lindstrøm nå. Og det var ikke noe å gå nå, men det var alt. Så kommer Gudbrand Løken der. Han må ikke mer nå for å klare å tukte Lindstrøm. Ja, og det er Gudbrand Løken, start nummer 79, som tar igjen den der.
Møter her Kim Lorentzen i den gule grottkarten din. Det går unna et par nå. Det ingen av gutta som interessert til å gi noe som helst ved dørene. Og Kim Lorentzen ligger helt sidelengs forbi da hvor klassekamerat Kløsenter Lorentzen sa. Tja, det var close call.
oppe, det blir vanskelig å kjøre. Og det Johan Lindstrøm som Frode Ludvigsen her kjører mot. Og jeg inne på bronsefinalen. Frode Ludvigsen er mellom mer heldig med oppkjøringen av finalen. Vi så hvordan Johan Lindstrøm først skuffa sand, og så ramla han ned i en dyp grop med bakhjulet. Det ødelegger stikkastøpningen og gjør nærmest en skrøn for Torstra. Får vi se nå om Johan Lindstrøm har lært av fellerfløyen da. Det er en ideal for. Det blir jo rimelig smalt, hvertfall for dere som får lettere Torstra. Det er helt fort på veggen. Det spruter sånn. Og så får vi igjen da Frode Ludvigsen til sin posering her oppe. Bare veldig pent og pentlig gjennom slikanten igjen. Og det blir Frode Ludvigsen som tar bronsefinalen. Jeg er usikker på hvor han har sin historie fra. Det skulle ikke forundre meg om han har kjørt mye rock.
Han har helt råd på forvalg i hvert fall. Så får han gammel så fint sin tjenestegjeng her i dag. Klarer du å bite fra deg, Tony? Nei, det går til Steve Røkland. Så da er det bare å gratulere Steve med tredjeplass. Noen forventninger knyttet til føreren. Og Larsen har også kjørt veldig godt i dag. Vi kan kjøre rundt tidlig utenfor overvåkningen.
så kan dere ta en lov til å gi på to. Da ender det fint inn i bekanen. Og dette middaget her også relativt jevnt. Så har vi da denne gjennomkjøringen til Gullingsen i sjikanen på vår båt. Så kommer Alexander da, det er nå det gjelder. Bare å bite på den kroppen og holde snømma. Det ser det ut som det skal gjøre. Ja da! Og det er Alexander Vik som tar igjen den foran Gullingsen.